Ute på havet, på en mystisk øy som bare er synlig hver tirsdag og fredag, bor det en sjøorm som heter Ruffen. I det samme havet seiler det også en ensom kaptein som har seilt alene i over 300 år. Ruffen drar av sted for å finne det mystiske skipet. På veien møter han mange venner som hjelper han med å finne svar. Er det virkelig en kaptein der? Og hvorfor har han vært alene i 300 år?